You saved Kate's life. Yeah! You blame Nathan! You answered the call! You tried to shoot Frank! You told Kate to go to the ship! Det var... Nathan, ja. I dag har det vært en viktig greie. Akkurat denne videoen her blir litt mindre enn den andre. På noen grunn her. Men det der var altså episode 2. Jeg er episode 3 igjen. Og kanskje skal jeg ha med noen andre og skal være med meg igjen. Men det blir fortsatt mine svar og sånt. På grunn av alt dette her endrer på hvordan jeg kommer til å få det. Men ses i dette episode her!